Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Hvis du ikke har sett meg før, så heter jeg Mina og er 17 år. Og du har kommet til kanalen min hvor vi gjør ganske mye forskjellig. Dette her, det er en ny video i min lille miniserie, Back to School-serien min. Jeg skal i dag da vise hva jeg har kjøpt inn til skolestart, hva jeg har i sekken, mitt nødstilfelle-kit som jeg alltid har med på skolen. Jeg skal vise dere hva jeg har i den. Så det jeg tenker vi kan starte med, det er rett og slett å bare reise til Oslo eller til det nærmeste senteret og bare kjøpe inn det jeg faktisk trenger. Jeg trenger ikke å kjøpe inn alt nytt, men jeg trenger noe nytt til skolestart. Så vi kan vel egentlig bare dra på shopping, og så etter det så har vi en haul når jeg kommer tilbake. Jeg tror dere står fint der, ja. Igjen på min snurrestol. Beklager det. Jeg bare syns at det var så lettvint å sette opp kamera på denne måten her. Så ja, her er vi igjen på gulvet foran sengen min. Nå ble det veldig mørkt her. Ble det bedre nå? Ok, jeg tror vi kan si at det er passe. Men dere, jeg tenker i stedet for at vi har en haul på hva jeg nettopp kjøpte, så kan vi heller bare gå igjennom skolesekken min, og så kan jeg heller si hva som er nytt og hva som er gammelt. Så det første jeg tenker er relevant å vise frem er skolesekken min. Så det første jeg har her er min helt tomme skolesekk som jeg bruker til skolen. Selvfølgelig bruker jeg den til skolen. Skolesekken min, den er ny i fjor, så derfor kjøper jeg ikke ny i år. Og det er fra merket Day. Jeg vet at mange på videregående bruker bagger, men jeg foretrekker sekk, for det er så mye lettere å pendle med. For at, som dere vet, så har jeg veldig lang vei til skolen, og da er det så tungt å ha en veske over skulderen. Så da er det mye bedre med sekk. Og da har jeg denne her i denne fargen. Jeg vet ikke helt hva mer det er å si om den, utenom at den er veldig praktisk og helt passe størrelse. Og nei, veldig glad i den. Men så har vi jo gym på skolen, og da må jeg ha gymbag, for at jeg får ikke plass til alt oppi sekken min. Så da har vi en bag her. Stor passe størrelse på baggen. Det er også fra merket Day, så denne her og sekken, de passer sammen, så hvis jeg føler for å ha meg veldig mye ting på skolen en dag, så kan jeg det. Så ja, det er basically de to tingene jeg pakker skolesakene mine i. Så jeg tenker vi kan begynne å gå gjennom hva jeg har oppi sekken. Altså, nå er den jo helt tom, men jeg skal jo fylle den opp med noe. Så det første jeg har oppi sekken, det er Mac-en min oppi denne Carhartt-veska. Å ha med PC på skolen, det tror jeg du bare trenger på videregående. Da er det liksom et must å ha med PC. Men på barneskole og ungdomsskole så trenger man kanskje ikke det. Du pakker PC om du trenger det. Hva er det neste jeg har oppi sekken? Jo! Push! Det neste man trenger på skolen, eller i hvert fall det neste jeg trenger, på videregående så får man ikke bøker selv lenger. Sånn som jeg gjorde på barneskolen og ungdomsskolen. Der fikk vi gratis skrivebøker. Nå gjør vi ikke det lenger. Jeg vet ikke om det bare er på min skole, men ja. Så jeg måtte kjøpe meg egne skrivebøker selv. Og jeg hater å ha så mange forskjellige skrivebøker til forskjellige fag, så jeg kjøpte meg bare to sånne svære notatbøker. Og grunnen til at jeg ikke kjøper meg nye sånne i år, er fordi at det er veldig mange sider her som ikke er brukt, og jeg har en del av de samme fagene i år. Så jeg kommer bare til å holde de her to. Og det jeg liker så godt med de bøkene her, er at de har forskjellige kapitler på matte. Så jeg har et kapittel for naturfag, og her har vi liksom naturfagsider. Og så helt bak så har vi matteside og litt tegninger, fordi at jeg klarer ikke å sitte i timen og ikke tegne. Så da ble det litt tegninger på siden. Og så har vi da matte og rutesider helt bakerst. Vet du hva? Det der ble veldig rotete vist, men det er fordi at boken er veldig svær. Poenget er i hvert fall at jeg trenger ikke å kjøpe nye sånne bøker i år, fordi at denne her holder et år til. Så de pleier jeg bare å ha liggende i sekken, og det er så deilig å ha alle fagene i en bok, for at da slipper du liksom, å shit, jeg tok med feil bok igjen. Så det er veldig praktisk. Så den neste boka jeg har med, som antageligvis ikke mange trenger å ha med, men dere vet jeg driver med bullet journaling, og det er ikke noe unntak når jeg drar på skolen. Så jeg må ha med bullet journalen min. Den er alltid med på skolen. Så langt så er ingenting av det jeg har i skolesekken min nytt i år. Ja, det neste jeg har i skolesekken, det er lunsjen min. Eller, det er ikke hver dag jeg har med lunsj. Når jeg pleier å ha med lunsj, så har jeg med meg matboks. Jeg har ikke matboksen min på rommet akkurat nå, men jeg kan se om jeg finner et bilde av en som ligner. Matboksen min er i hvert fall kjøpt på til bords. Og så pleier jeg alltid å ha med drikkeflaske. Det er så viktig med drikkeflaske på skolen. Og til drikkeflaske på skolen, jeg har heller ikke drikkeflasken min her. Jeg beklager hvis denne videoen er litt rar og uinteressant. Men drikkeflasken jeg har på skolen er i hvert fall denne her. Så til nå så har jeg egentlig vist dere basic hva jeg har i sekken. Det eneste jeg mangler nå for å være helt komplett for å dra på skolen, det er pennalet mitt. Så dette her, det er det gamle pennalet mitt. Det er lyserosa utenpå, og så hadde det sånne søte små prikker inni. Det skal i år byttes ut, fordi at nå har det blitt veldig møkkete og lukter litt rart nå. Så over til det nye pennalet mitt, og jeg vet,
Det står ikke stil til sekken min i det hele tatt, men jeg bare elsker dette pennalet. Så dette her er egentlig ikke et pennal i det hele tatt. Det er faktisk en liten sminkebag, men den funker veldig bra som pennal. Så oppi her har jeg allerede fulgt opp pennalet mitt, fordi at jeg er flink og er klar til skolen. Så vi kan vel egentlig bare starte med å plukke ut hva jeg har i pennalet. Denne her har vel alle sett før. Så på den ene siden så er det viskelær, som er ganske møkkete, for den er ikke ny. Og på andre siden så har jeg en blyantskvisser, fordi at jeg trenger begge deler på skolen, og da er det så praktisk å ha den i denne lille kompaktformen her. Og den er en goding. Så jeg er ikke noe gråblyant-fan. Jeg skriver med tusjer, og gjerne med tusjer som ikke kan viskes vekk. Og da er denne her så utrolig fin å ha. Det er en bitte liten mus hvis du ser det. Det morsomme med denne musen her er at jeg trodde ikke at jeg hadde en sånn her fra før. Men det hadde jeg, for dette er min gamle. Så jeg kjøpte en ny en i år også, men det er bare fint, for da har jeg en backup. Ok, next. Her har jeg to, oi, veldig skittende highlightere. Dette er i hvert fall to markeringstusjer, noe som er et must-have i mitt pennal. Eller alt jeg har i dette pennalet er mine must-haves. Neste jeg finner oppi her er to hvite tusjer, skrivetusjer, eller egentlig så er de for drawing. Disse er også fra ark, om jeg kjenner meg selv rett. Forskjellen på de her to er at de er i forskjellige størrelser. De er størrelse nummer 01 og 03. Det er mine favorittstørrelser når det kommer til tusjer. Og de her bruker jeg altså masse når det kommer til bullet journaling. Men igjen, disse her går ikke an å pusse ut, så da er det flott å ha en sånn her i tillegg. Her er den kjente linjalen, vet du. Den må vi ha med på skolen. Hvis du har sett bullet journal-videoen min, har du sett denne her 1000 ganger. Det er min lille rosa linjal. Hvor den er fra, jeg aner ikke. Jeg tror jeg har hatt den så lenge jeg kan huske. Altså, denne har vært med meg på skolen i alle år. Sånn fra barneskolen, liksom. Jeg er veldig flink på å miste ting, men denne her, den er med, ass. Hvis du er en fast seer av bullet journal-videoen min, så vet du at jeg har fått dilla på hvite tusjer i det siste. Så selvfølgelig må vi legge med en hvit tusj. Next! Og her er favoritten. Ok, som jeg nevnte tidligere, så elsker jeg å skrive med tusj, men jeg hater at de ikke kan viskes ut. Dette er løsningen på problemet. Dette er hva jeg skriver med på skolen sånn hele tiden. Dette her er en tusj, men den kan viskes ut. Altså, kred til den personen som fant ut dette her. Jeg vet ikke, dette er kanskje kjedelig for veldig mange, men skolesupplies og sånne blyanter og tusjer og sånn, det bare gjør meg så glad, det er liksom sjelen min. Og her kommer gråblyanten. Skal jeg være helt ærlig, så er denne gråblyanten her mest til å låne bort. Og samme som vi er på den, så kan vi dra opp neste ting, som er denne her. Dette er en trykkpenn gråblyant, og den er egentlig veldig praktisk, jeg liker å holde i den. Det er ikke noe fancy med denne, utenom at den blir lengre når man trykker på knappen bak her. Tilbake til tusjverden, siden det er der jeg liker å være. Dette er i hvert fall en sånn brushpenn, som dere ser meg bruke i bullet journal-videoene mine. De er for å lage litt mer sånn kalligrafi-lignende, ja. Til nå så har jeg hatt veldig lite farger i pennalet, så da er det bare å dra opp alle disse her. Jeg har ikke fargeblyanter i pennalet, men jeg har fargetusjer. Denne videoen er meg som bare hater på alt som har med fargeblyanter og gråblyanter å gjøre. Jeg bruker det innimellom, men det er bare jeg foretrekker tusjer. Så det er basically hele pennalet mitt når jeg har tatt det ut. Men, dere, jeg fant dette her på gulvet rett etter jeg lukket pennalet mitt. Dette må jo med. Dette her er en barnesak, fordi at saksa mi, min gode unboxing-stoffsaks, har ikke plass til å være med pennalet mitt. Så da måtte jeg kjøpe meg en liten barnesaks, selvfølgelig rosa, det er meg. Jipp, den får plass. Ok, dere, over til den mest gøyale delen av videoen, eller i hvert fall ifølge meg. Så det jeg elsker mest med Back to School, det er at jeg får nye bøker. Jeg vet, nerd. Vel, det jeg gleder meg mest til, det er ikke det at jeg får nye bøker, men det er det at jeg kan pynte opp nye bøker. Og jeg elsker å pynte sånne skolebøker. På videregående så trenger vi ikke å ha på bokbind på bøkene våre. Og da ble jeg sånn sær deprimert, fordi at, hallo, jeg vil pynte bøkene mine. Jeg kan ikke gå et skoleår med kjedelige bøker. Altså, da mister jeg bare motivasjonen for skolen der og da. Så jeg er kanskje den eneste på hele skolen min som pynter opp bøkene mine med bokbind. Men det går bra, fordi at jeg elsker det. Så det jeg har gjort, jeg har kjøpt dette bokbindet her. Jeg har kjøpt et bokbind til, som er rosa med hvite prikker. Så, sjokk, enda et rosa et. Det er sånn der gullmønster utenpå. Og så kommer kanskje noe som ikke matcher like bra, men det matcher på en måte kinda jo. Ja, dette er et hvitt bokpapir med også gullmønster, helt likt som den andre hvite her. Men det jeg tenkte å snakke om nå, det er emergency kit. Fordi jeg er en jente, og jeg vet hvor mye ting man plutselig skulle trenge på skolen. Så nå skal jeg bare gå gjennom alle de tingene jeg har ekstra i skolebaggen. Så det første jeg har i mitt emergency kit, det er ladere. For
Fordi jeg er mester på å glemme å lade telefonen min før jeg drar, og så når det kommer til et prosjekt hvor jeg trenger mobilen, og så har jeg strøm. Så jeg trenger å ha med iPhone-laderen min, og selvfølgelig, siden jeg har med Mac-en min, så trenger jeg Mac-laderen min i tillegg. Det andre som ligger i ytterlomma mi, det er denne her. Det er en neglefil. Jeg er så fæl på å knekke neglen, og da bare får du sånne rifter, og så driver du og irriterer over det hele dagen. Så hvis det skjer, så er jeg forberedt. Nå kommer dere kanskje til å le, hvis du ikke er jente og ikke skjønner dette her. Men det neste jeg har i mitt emergency kit, det er tamponger og bind. Fordi at hvem har ikke vært der? Hvor du bare sitter i glassen og plutselig får mensen sånn helt ut av det blå. Og hvis det ikke er for deg selv, så ta gjerne med bare for å ha det i sekken, tilfelle noen andre rundt deg trenger det. Tamponger og bind, veldig viktig. Neste jeg vil ha med, det er adapteren min, fordi at de nye Mac'ene, de har ikke USB-utgang. Neste jeg har oppi baggen min, det er en hårbørste. Denne søte hårbørsten her er hva jeg har med meg. Og i samme slengen som vi snakker om hår, så har jeg også med meg en hårstrikk. Oi, der var det litt mine hår på, ja. Så vi har også med en hårstrikk eller to, og gjerne noen spenner eller flisespenner. Det er også viktig å ha med. Og så har jeg bare med meg en 100-lapp, 50-lapp, 20-lapp, whatever, i nødkittet mitt. Fordi at noen ganger så glemmer jeg å ta med meg kortet mitt på skolen. Null matpakke, og da å gå 8 timer uten mat, det funker ikke så godt. Så da pleier jeg bare å ha en nødpeng i sekken. I tillegg til det så pleier jeg alltid å ha meg tyggis i emergency kittet, fordi at jeg hater å ha dårlig ånde på skolen. Noen ganger så rekker jeg ikke å pusse tennene før jeg drar. Så dere, det er egentlig hva jeg har i sekken min, i penalen mitt, i emergency kittet. Og dagens spørsmål er, hva har dere i sekken? Kommenter gjerne det i kommentarfeltet under. Kanskje det er noe jeg mangler i sekken min som jeg burde ha med på skolen. Eller kanskje jeg har glemt noe veldig obvious, jeg vet ikke. Altså, help a girl out. Kom gjerne med tips til hva jeg burde ha med på skolen. Jeg vet ikke om denne videoen var noe interessant i det hele tatt, men jeg håper i hvert fall at du har kost deg med den. Jeg håper du får en fin morgen, kveld, dag, ettermiddag, videre, uansett når du ser denne videoen. Og så håper jeg at vi ses i min neste video. Snakkes! There's a light that you give me when I'm a shadow.